Da Ingebjørg måtte forlate Farmengården og ankomme torpet, så fikk hun fort veldig mye oppmerksomhet for brystene sine, ja. Og spesielt fra en person. Mye pupp, da. Hæ? Det er mye pupp. Den største patten jeg noen gang har sett. De prater om det for hver dems sak. Jeg tror det er mange som prater om hverandres kropper uten at vi vet om det. De hadde jo ikke så veldig mye negative ting å si om kroppen min, synes jeg. Så jeg tenker at alt er bra. Du ser veldig skeptisk ut, Frank. Ja, det er litt uvant å kikke og se på så svære mokker. Det er uvant, så... Jeg tror han synes det var litt fint å få noe pupper å se på. Ellers så var vi bare gode venner. Forløpig. Blir du satt ut av puppene hennes? Ja. Synes du de er for svære, eller synes du det er hyggelig? Nei, de er for fine. Jeg er ikke vant med sånn noe. Er du ikke vant med sånn? Er du så vant med fine pupper? Jeg er ikke vant med sånn med rakkel. Nei, jeg er ikke det. Han går vel ikke sånn og sprader rundt hvis ikke man synes det er hyggelig at noen ser på. Og Unike er jo også med i denne samtalen. Hun virker jo nesten litt sånn småsjalu når han er så fokusert på puppene dine. Hva tenker du om det? Jeg tenker kanskje hun var litt sjalu, ja. Men det må du nesten spørre hun om. Jeg har jo mine tanker om det. Jeg er veldig, veldig lite sjalu på puppene til Ingebjørg. Det er ikke sånn at jeg er dårlig utrustet selv hvis vi skal begynne med sånn konkurranse om det. Jeg synes Ingebjørg har flotte pupper, og jeg synes det er veldig hyggelig at hun viser dem frem. Innimellom. Ingebjørg, hun har jo nesten ikke på seg klær. Puppene er helt ute. Til slutt så kunne det bli litt slitsomt, så jeg skulle jo kanskje ønske at hun kanskje oppførte seg litt annerledes, fordi at da kunne det bli litt bedre stemning. Det blir litt lite å spille på med bare pupp, altså. Nå ser det ikke ut som du er... Som jeg? Nå er jeg veldig spent. Som en prostituert gjest. Tips fra Unike også. Vis puppene til de som har lyst til å se pupper. Da blir det oftest best stemning. Det er ikke alle som har lyst til å ha det ved middagsbordet oppe i suppa.